Det skjedde i de dager at det gikk ut befaling fra keiser Augustus om at hele verden skulle innskrives i manntall. Denne første innskrivning ble holdt mens Quirinius var landshøvding i Syria, og alle dro av sted for å la seg innskrive hver til sin by. Josef dro da fra byen Nazaret i Galilea opp til Judea, til Davids by, Betlehem, siden han var av Davids hus og ett, for å la seg innskrive sammen med Maria, sin trolovd som ventet barn. Og mens de var der, kom tiden da hun skulle føde, og hun fødte sin sønn, den førstefødte, svøpte ham og la ham i en krybbe, for det var ikke plass i dem i herberget. Det var noen gjetere der i nærheten som var ute og holdt nattevakt over sauene sine. Og med ett sto en Herrens engel foran dem, og Herrens herlighet lyste om dem. De ble meget forferdet, men engelen sa til dem: «Frykt ikke, jeg kommer til dere med bud om en stor glede, en glede for hele folket. I dag er det født en frelser i Davids by. Han er Kristus, Herren. Og dette skal dere ha til tegn. Dere skal finne et barn som er svøpt og ligger i en krybbe.» Med ett var engelen omgitt av en himmelsk hærskare som lovpriste Gud og sang: «Ære være Gud i det høyeste, og fred på jorden blant mennesker som har Guds velbehag.» Da englene hadde forlatt dem og vendt tilbake til himmelen, sa gjeteren til hverandre: «La oss gå inn til Betlehem for å se dette som har hendt, og som Herren har kunngjort oss.» Og de skyndte seg av sted og fant Maria og Josef og det lille barnet som lå i krybben. Da de fikk se ham, fortalte de alt som var blitt sagt dem om dette barnet. Alle som hørte på undret seg over det gjeterne fortalte. Men Maria gjemte alt dette i sitt hjerte og grunnet på det. Gjeterne dro tilbake mens de priste og lovet Gud for det de hadde hørt og sett. Alt var slik som det var blitt sagt dem.